Det er ikke hver dag man skal få se en rakettspark i aksjon, og mange benyttet derfor anledningen i Kjerdingen i dag. Ja, det er et gigantisk skritt for mennesker her. Etter over 3 år med forberedelser var det knyttet stor spenning til den noe spesielle sparken. Det er nesten på det mest, skal vi si, litt sirumpende kjøretøyet som finnes, og Østerdalen har for så vidt vært eksponert på sparkstøttinger siden tidene små. Og plakaten levner i hvert fall ingen tvil om hvor viktig skaperen mener nyutviklingene. Men ikke ødelegger ikke det her den opprinnelige meningen med en spark? Det gjør det nok, men på den andre siden er jo alltid, som vi også prøver å illustrere med logoen vår her, det er jo en evolusjon. Og så var det klart for første tur med rakettsparken, som er spesiallaget i USA, og som skal ha en maksfart på 160 km i timen. Maksfart ble det der underholdningsverdien var i hvert fall på topp.